snakket så mye om OnlyFans. This is live. Jeg sender også på Instagram live. Så nå går det simultant. Det har jeg ikke prøvd før. Så la oss gjøre det. Det var jo sånn jeg startet Bodshow i sin tid. Det var karantene. Så ble jeg inspirert av blant annet Dag Sørås til å gjøre noe med livet mitt. Nå som alt ble stengt ned, skjønte at det kom til å vare en stund, så bare tenkte jeg, vi lager et streameshow, begynte på Facebook live helt til den. Det gikk ikke, funket ikke. Sendingen var helt fiasko, alt for dårlig båndbredde, bare hakket var helt fiasko, hele greien. Det var kaldt ute, jeg sto i en jævla boblejakke, jeg tror jeg sto i parrykk da også. Boden er et symbol på karantene og trist liv, er det en som skriver. Er ikke korona over? Jo da, men det trenger ikke være pandemi og Armageddon ute for å lage show, tenker jeg. Jeg synes det er gøy å lage show. Og det var ikke bare på grunn av korona at det startet. Men det var den som pushet meg i riktig retning. Men det burde begynt med det før. Jeg har jo syntes at YouTube er en fantastisk ting siden starten. Og det begynner å bli en stund siden nå, selv om det er overraskende. Ja, så mye som det preger livet, det er litt sånn overraskende når det kom. Tror det i 2005 eller noe sånt. Og Google kjøpte det opp med en gang. Det var sånn, i 2006 var det allerede kjøpt av Google eller noe sånt. Så det, jeg synes jo YouTube er fantastisk, og jeg er glad at Google kjøpte det på mange måter, for kvaliteten alt har jo vokst. Men det var litt mer Ville Vesten før. Da var det liksom... Det var en blanding av det som er nå til dels, det amatørmessige på YouTube nå, men så helt til snøff. Så det var liksom, det var nesten ISIS-videoer på YouTube. Det er i hvert fall det jeg føler at det var. Det var litt mer Ville Vesten, det var litt mer galskap. Litt mer copyrighted materiale som bare lå der. Og så var det ingen som brydde. Det var sånn noen komikere ble stor. Russell Peters, som jeg egentlig ikke er den største fan av, men jeg respekterer han. Og herregud, han har jo skapt en greie kun på grunn av internett. Men han ble jo bare, altså det ble hijacket. Han ble piratet ut på nettet. Folk tok hans special og la han ut på YouTube. Han fikk stengt den ned. Andre la det ut, stengte den ned. Og så etter hvert så skjønte han at det er faktisk jævlig mange som ser på med at det ligger der, og jeg kan selge mer billetter med at det ligger der. Vi bare lar det ligge der! Så ble han gigastor komiker og kunne turnere alle steder der de egentlig ikke liker stand-up sånn veldig, veldig mye. Det er liksom ikke comedy store, det er ikke nerdsene. Det er mer mening med han i gaten, og han treffer som så definitivt. Han er som en stand-upens mot i brøstet. For å være veldig frekk. Han er ikke så dårlig, han er ikke det. Så krise er det ikke. Får vi svaret på Kalle og Fuglen snart? Det har jo vært en liten... å si at det var en føljetong er jo litt mye, men Kalle har vært med to ganger i Boden. Og sist gang så sluttet det med at Kalle gikk ut med noe som så ut som en salongrifle. For å se hva som skjedde med en fugl som konen kom inn og sa... At det ligger en skadet fugl i hagen. Han ligger hardt skadet i hagen. Så Kalle gikk ut og ville jo egentlig filme det. Jeg vet ikke om han mente det seriøst. Tror du han? Jeg tror han mente det seriøst. Jeg tror Kalle mente det seriøst. At han skulle livestreame. Som en jævla Christchurch-ting på Facebook. Ja, du ble bannet. Og det er jo det er ikke i samme klasse. Men du kan ikke vise at en mann skyter en fugl live på Facebook. Det synes jeg blir for mye. Selv om det er riktig å gjøre. Er det en hardt skadet fugl i hagen, og livet står ikke til å berge, så må du gjøre det en plikt. Men du trenger ikke å streame det på Facebook. Gjør ikke det. Du trenger ikke å streame det live til forskrekkede folk som sitter og ser på. Ja, jeg er jo enig. Han hadde blitt historisk, Tom Eddy. Nei, Trond Elvik var det. Tom Eddy. Du ser litt ut som Tom Eddy, selv om du har hår. Du ser ikke ut som han heter, men jeg trodde det var han. Vi driter det. Tom Eddy, kompisen min fra folkeskolen. Fin fyr. Vi går videre. Ja, det hadde blitt historisk. Men jeg skjønte det på konen at hun var ikke så jævlig keen på at man skulle på live. Ikke TV.
Men det er jo TV. Altså, hva er forskjellen? Det er ikke linjær TV, nei, men det er det samme. Du ser jo det på en skjerm. Det er jo akkurat det samme. Og det hadde jo vært, det hadde vært legendarisk, ja. Men jeg merket midtveis inne der at jeg vet da, så desperat etter seere, det er jeg faktisk, for jeg hadde vist det. Det er helt klart jeg hadde vist det. Men jeg tenkte litt på ettermeldet. Jeg tenkte litt på at det der kan få reaksjoner, som ikke er så veldig bra. Men han gikk nå ut med den riflen, og så har vi fått høre noe mer. Det var ingen rifle, det bare så ut som rifle, men han gikk ut med et luftgevær. Ja, men et luftgevær fra klosshold, rett i strupen. Mennesker, hardt skade, kan få vondt, kan nesten sy. Jeg husker det var alltid var inn i tinningen, når jeg var liten. Hvis du ble skutt med luftgevær inn i tinningen, død. Det var ikke sjans. Det var ingen som tålte en luftgeværkule i tinningen. Det var liksom, fy faen, tinningen var et svagt punkt på kroppen i min oppvekst. Ifølge min oppvekst var tinningen jævlig svag. Det var for meg hodets akilleshæl. Det var tinningen. Helvete så svagt den var. Og ble du slått i tinningen, spesielt hvis du fikk trøkk 16 i tinningen, så røk du så jævlig på at du døde. Du døde, det var ingen som tålte tinningen. Nå vet jeg at jeg har fått til seg, nå kan det være at jeg må bruke dette neste gang, men jeg har fått tilsendt en video, og det synes jeg er veldig kos. Og så har jeg et tips der, hvis dere liker jeg liker å se på en som griller og lager god mat. Følg Bergen Barbecue, Bergen underscore barbecue, BBQ, på Instagram, jævlig fet konto med en nabo med, som er jævlig god griller, han heter Vil. Han er med i EM grilling nå på Zoom, og slo Schweiz i går. Og jeg vet ikke helt hvordan du stemmer. Jeg skulle stemme, jeg prøvde, jeg fikk det ikke til. Men følg han, så kan vi være med og støtte en fyr helt til finalen. Kanskje Norge kan vinne finalen i grilling i hvert fall. For vi vinner faen ikke noe i fotball. Og helvete. Så irritert det var i går. Når du har liksom, du har to kamper som går samtidig fra EM i fotball. EM er stort. EM er liksom, det er VM junior. Nei, men vi liker det. Vi ser på det. EM er gøy. Hvis du liker fotball, så ser du på EM. Og så greier NFF å kjøre eliteserierunde samtidig som EM-kampen. Og det mener jeg er feil. Og det var mange som skulle liksom komme med rettelser om at det var det riktige å gjøre. Og følte ikke du med på norsk serie, så var du faen en sviker. Og, altså, ser du norsk? Ser du ikke norsk? Ser du EM før? Ser du Italia, Wales, i stedet for Brann? Liker du ikke? For da liker du ikke fotball. Hvis du ser på Italia, Wales, da liker du ikke fotball, var det en som skrev. Og greit er at det kan være trolling, det kan være hva som helst. Det blir så provosert, for det hører ikke hjemme. Jeg hører ikke hjemme noe sted. Jeg skrev, helvete er det jeg tenker på NFF på Twitter. Hva er det jeg tenker på? Hvorfor? Jeg har en jobb, det er å finne ut når EM går. Hvis det er noen kamper som krasjer med EM, flytt de. Det blir mye enklere. Det var så jævlig legendarisk å sette Brann mot Odd. Selv om de tar, de hadde vunnet da. Da hadde de vunnet NFF. Fy faen, altså. Og så er det folk som forsvarer det. Hva er det du forsvarer? Og hvis du ser på Italia og Wales, så liker du ikke fotball. Så hvis du liker fotball, så liker du ikke fotball. Er det det du mener? Er det argumentet ditt? Hvis du synes det er gøy å se på fotball, så liker du ikke fotball. Jesus Christ, det er det dummeste noensinne har hørt. Jeg henger ikke på noe greip. Ingen greip har du henger på. Men det er ikke bare fotball å glede seg over. Det gøyeste, noe av det gøyeste som finnes på TV tilbake, femte sesongen nå, første episode, og hvis ikke dere har sett det, gud, jeg har så mye crazy gøy. Altså Pickle Rick er det en av de beste episodene av noen TV-serier noensinne. Rick and Morty har kommet i gang med femte sesongen, første episode jeg så han i dag, og det var vidunderlig. Ja da, Hanøyen. Hva er det du snakker om, Erik Hanøy? Hva er det du snakker om? Den stolte grillnasjonen. Du, selvfølgelig griller de i Schweiz. Hvorfor skal de ikke grille i Schweiz? Visste ikke at det var lov å grille. Det må jo være, tenk oss, det er greit. Det er bra å stå i Schweiz. Det er en større nasjon med lengre mattradisjoner. Det er tøft å stå greit. Schweiz, og han hadde 8 griller eller noe sånt.
8 eller 5. Mange flere enn han trengte. Naboen min tror jeg har 3 eller et eller annet sånt. De har mye griller, de er gal. Altså, han er crazy. Han er helt vild i Nikkasen. Følg han. Bergen barbecue. Bergen underscore barbecue. Og BBQ. Og jeg må si det. Underscore Bergen barbecue. Det holder ikke i det hele tatt. Underscore er tastaturets verste tegn. Det finns ingen verre tegn å ha seriøst i en mailadresse enn Anders underscore Solengen. Og vet du hva? Det navnet fant jeg på, men hvis det finns en Anders Solengen, han har sikkert underscore. Og fuck deg, Anders Solengen. Ta kjerp deg. Hvis du har mailadressen Anders underscore Solengen at hotmail.com, så fortjener du ikke å leve. Ja da, det litt drøyt å si det. Og det jeg mener det ikke. Men du gjør ikke det. Du fortjener det. Da må du kjerpe. Du fortjener ikke å ha det livet du har. Da må du kjerpe det. Og du fortjener å få en ny mailadresse. Det det du gjør. Du fortjener kanskje å leve. Men hvis ikke du skifter mail, så må vi drepe det. For du kan ikke ha Anders. Husker det, når folk begynte med underscore. Jeg bare tenkte. Hvorfor det? Hvorfor det? Vi vet når det første navnet ditt stopper, og så begynner ditt neste navn. Det bare en mailadresse. Det ikke en helt fucking kronikk vi skal lese her. I kronikker, ja, da jeg glad at folk bruker space. Da jeg glad det mellomrom. Men i mailadresse trenger du ikke det. Og i hvert fall ikke det elendige mellomrommet underscore, som en vanskelig knapp å trykke på. Så du må trykke på flere knapper for å få frem. Det en møkkaknapp. Alle hater underscore. Bindestrek, greit. Underscore, nei. Alle knapper der du må begynne å holde inn i shift er noen drittknapper. Det de vi liker minst. Og greit, når den knappen du liker minst gjennom historien, er selvfølgelig insert-knappen. Det jeg snakket om, det har jeg stand-up på. Jeg hater den knappen. Intenst. Og jeg husker første gang jeg kom an i insert-knappen. Det var et mareritt av dimensjoner. Jeg husker det veldig godt. Jeg satt på kontoret inne med mor i sin leilighet. Jeg bodde hjemme på den tiden. Så satt jeg inne på sånn trangt kontor, veldig lite kontor, kjempe, mindre enn boden, halvparten av boden, kanskje en tredjedel av boden min, helt elendig. Husker hun hatt kontorshow på den tiden, hvorfor begynte jeg ikke da? Det var kjempegøy. Og et elendig kontor, satt der, kjempeliten plass, og helt jævlig. Og så plutselig hadde jeg kommet an i en knapp som gjorde at jeg spiste opp egne setninger, og jeg visste ikke at det var en funksjon til en knapp. Det var på en gammel PC, og jeg satt der. Og så skulle jeg redigere et eller annet, jeg skulle skrive noe nytt, jeg satt og skrev manus, jeg lurer på om det var til faen av skoletater, et eller annet sånt, jeg satt og skrev manus. Og så begynte ikke settingen å flytte seg, når jeg skrev inn nye ting. Og det var veldig vanlig, sant? Du satt og skrev, og så var sånn, ah, kanskje han skal nevne det litt tidligere, og så går du opp, og så bare, så flytter du ting, og så begynner du å skrive, og så lager du return, og så får du rom til å skrive en ny replikk. Og så begynte han å spise opp de replikkene som allerede var. Han begynte å spise opp manuset mitt med nye bokstaver. Det var helt insane. Altså, jeg trodde jeg var i en eller annen psykose eller noe sånt. Jeg skjønte ikke at det kunne være en funksjon på et tastatur i det hele tatt. Insert-knappen. Og den heter jo ikke insert, den heter jo ins. Så det er ingenting i den knappen som hintet til at den skal begynne å spise opp egne setninger. Det er alt for langt fra ins til spise opp egne setninger. Det er jo helt insane at det en knapp. Og jeg har snakket med noen få sånne programmerer og sånn. Ja, det faktisk veldig. Hold noe kjeften på det. Hvis det så viktig for dere, ja, så det greit at det en funksjon. At du kan gå opp og så få ned en rullegardin og så spise opp ordfunksjon. Hvis dere har så jævlig lyst til å spise opp bokstaver, så gjør det på fritiden. Men jeg trenger ikke å være inne på våres territorium, tastaturet til PC. Jeg trenger ikke være der blant viktige knapper. Blant viktige funksjoner synes jeg er viktig at det må være en egen fuckings knapp. For jeg skjønner veldig mange av de andre knappene. Jeg skjønner return, space, alt det der går bra. Underscore, suger, hater underscore. Og jeg er sikker på at dere liker underscore, for det er typisk sånn datagreie. Alle bilder og sånn er alltid underscore. Når du tar bilder med telefon, så importerer du det. Så heter det alltid IMG, som sikkert står for image, og så er det underscore. Men det er sånn, vi trenger ikke det! Vi skjønner når image slutter og tall begynner. Hvis det så image 1973, så skjønner vi at image nummer 1973, 1973, vi skjønner det. Vi tror ikke at det det et ord. Hva er det for et ord? IMG 903, hva er det for et ord?
Oh, men underscore, ja. Fy faen. Ins. Og, jeg skjønte ingenting. Insert. Hva var det? Har du vært an i ins-knappen? Vet du hva jeg snakker om? Det er en knapp på tastaturet som heter ins, insert-knapp. Og den, i stedet for å flytte på ord når du skriver inn nye midt i en setning, så spiser den opp allerede eksisterende. Så hvis det står mat, så kan du skrive det opp med tygg. Du kan tygge i det mat med insert. Det er helt, det er galskap. Det gir ingen mening. Og med sterke følelser mot. Insert, ja. Har ikke du hørt etter? Hater det. Det kan være en egen rullefunksjon hvis programmerer trenger med at det skal være en egen tastatur, at det skal være en egen knapp på tastaturet. Det er helt galskap. Det er jo helt galskap. Ja, ja, hønke på rønken. Jeg skjønner at programmerer, men at det skal være en egen knapp. Jeg sier jo seg selv at du må ikke slippe den knappen ut i det sivile liv. Vi kan ikke den knappen. Vi klarer ikke den. Og det er en jævla ødeleggende knapp. Det gjelder ødeleggende å begynne å spise opp egne setninger. Det var et manus, og du skrev et ord, og du tenkte ut kreativt disse ordene, så begynte du å spise opp ordene. Jeg husket jo ikke de ordene. Og greit nok, det var sikkert en Ctrl-Z-løsning der, men det er ikke det som poenget mitt. Poenget mitt er at det er en jævla knapp, og det irriterer meg. At det er en hel jævla knapp. Det henger ikke på grep, og det vet alle. Det vet alle. Alle skjønner at det ikke henger på grep. Det er galskap. Du kan ikke ha en knapp som spiser opp egne setninger. Men Rick and Morty, fy faen, det er gøy, og jeg er jævla sugen på å bli tipset om serier. Jeg leste nettopp litt om en serie som heter Evil, men det er litt sånn... Jeg drikker iskaffe uten tilsatt sukker. Han er sukker i, men han er ikke tilsatt. Det bare ligger i bunnen når de lager kaffe, så heller de ingenting er tilsatt. Vi programmerer kaller den hash. Kaller jeg insert-knappen hash? For det gjorde ikke knappen bedre. Det gjorde han enda verre. Eller den knappen der skulle jeg få med... Jeg skulle si gjerne kvelt han som fant på den knappen. I hvert fall han som tok med på tastaturet. Det er det som irriterer. Han som fant på funksjonen, helt greit. Tydeligvis veldig populære hos programmerere. De er viktige. Helt fair. Helt fair. Ha en insert-funksjon. Kall han eat. Drit i insert. Kall han eat. Hvis du kan kalle han eat og legge han i submeny, helt med på. Helt med på. Men til og med en egen sånn greie oppe her, kan han. Han kan komme med en gang. Kan være i en eller annen fane funksjoner. Det er helt greit. Men ikke påtving oss insert på det tastaturet vårt. For det er av og til snubler vi an igjen, og da er det faen meg. Altså, det er helvete på jord. Helvete på jord. Det er Haugesund. Firkantasten, ja, men åja, om jeg er sterke følelser for eller imot hashtaggen, altså før hashtag så var ikke det en funksjon jeg brukte noensinne. Jeg brukte den kanskje hvis jeg skulle skrive at noen bannet i en i noen tekster videoer, men det var jo etter egentlig hashtaggen, så den har jeg aldri brukt. Det er en firkantast på telefonen, så før hashtag så kalte jeg vel firkant. Jeg visste ikke helt hva det var, for å være helt ærlig. Jeg var veldig nøytral til den knappen, så kom hashtag, det liker jeg. Jeg liker funksjonen, skjønner jeg. Den har fått liksom sitt liv, litt som et snabel A, som vi kalte den. En kort periode før vi skjønte at vi fikk det ikke til denne gangen heller. La oss bare delte etter amerikanerne. Jeg føler hashtag er litt det samme. Vi kan si emneknag, kan vi det? Kan vi si emneknag? Vi kunne i hvert fall kalt det knag eller e-knag, men det gadde vi ikke. Vi gikk bare til hash. Så jeg er med på det. Men jeg sier hashtag. Jeg må innrømme at jeg sier hashtag. Men kanskje når jeg bare skal si den knappen jeg har. Det er veldig... Sleng på en hash da. Nei. Jeg tror jeg hadde sagt hashtag. Men det er jo mer for funksjon i den settingen at du skal lage en hashtag. Jeg bruker aldri den knappen heller. Det å simulere banning, faen, så slenger jeg inn en snabel av en sånn hashtag. Og sånn, jeg sier vel hashtag. Men jeg kan ikke si at jeg blir forbannet over at du sier hash, det synes jeg er irriterende. Det må programmerer få lov til. Solar Opposites på Disney Plus, samme som lager Rick and Morty. Oi, oi, oi. Og dette har ikke jeg fått med meg. Nei, det er jo det jeg mener. Vi er jo nødt til å samarbeide. Alle på internett er nødt til å tipse hverandre om de gode tingene, og så driter vi opp i de dårlige.
For da, sånn som Loke, den nye serien, vent med å se han til hele songene ute, eller se han episodevis og episodevis, og så ser han om igjen når han ferdig. For den har jeg troen på. To episoder inne, så det bare... Og jeg har ikke sett andre episoder. Jeg har ikke sett det. Og det gjør meg ingenting. Jeg bare vet at jeg har noe godt å glede meg til. Åh, jeg gleder meg så sinnssykt til å se. Åh, det er så kvalitet. Du bare merker det på stemningen. Du merker det på intensjon i serien med en gang. For det merket du på... Nå er jeg litt inne i Marvel-universet og bla, bla, bla. Men det er veldig... Jeg holder på å si at jeg heiet på tegneserien da vi var liten. Og det gjorde jeg. Jeg heiet på tegneserier, jeg samlet på tegneserier, min bror og meg gikk og trålet, brukt kjapper. Og det var mest etter Donald, han samlet på første utgave av Carl Barks, hvis det noen som kjenner til han-tegneren. Men han liksom den største Donald-tegneren gjennom tidene. For det ikke Walt Disney som tegner Donald. Det for det meste Carl Barks. Det liksom han som har laget tegneserien Donald og gjort han til det han er. Og han har noen fantastiske historier, helt nylig. De har vært inspirasjonskilden bak Indiana Jones og sånn. Det er good shit. Det er good fucking shit. Så det har jeg lest mye av, og jeg har lest Tintin, og Sprint, og Fantome til og med, og mye annet franske ting og sånn. Og så var jeg alltid litt svak for Spider-Man, eller Edderkoppen, som det het, når jeg var liten. Det heter Edderkoppen og Lynvingen. Det er Lynvingen. Altså, Edderkoppen skjønner jeg. Edderkoppen synes jeg faktisk er bra. Spider-Man høres teit. Altså, det bare klinger bedre fordi det er engelsk. Og det høres, det er fjongt. Det er Spider-Man. Edderkoppmann blir for langt. Spider-Man er bra. Men Edderkoppen, bare Edderkoppen. Det er top-notch, det. Lynvingen, terningkast, fucking... På mange måter null, men også på andre måter... Sterk femmer. De gir selvfølgelig ingen mening, for han er jo Batman, som også er litt sånn, det er voldsomt og teit det høres ut på norsk, flaggermusmann. Du kan ikke kalle det flaggermusmann. Så det er helt klart at de måtte oversette det til noe. De kunne ikke si flaggermusen, og de kunne ikke si flaggemann. Flaggemann. Mus, musmann. Nei, flygende musen. Nei, du kan ikke kalle det. Det er ingenting av det klinger. Ingenting av det er selv og blader. Så Lynvingen, helt klart skal du ha norsk navn på det. Jeg vil nesten si terninger 6. Men Batman, det gir litt bedre feelings. Det gjør det, det gjør det. Batman er det et bra navn, jeg liker det. Men nå har de laget en del serier på Netflix, og de var vekslet, de var det. Daredevil var jo gøy første sesong, andre sesong, enda gøyere. Dro litt ut i treet. Jeg synes mange av de andre seriene, som Punisher, han ble så introdusert så jævlig bra i greiene. Han var så jævla bra introdusert i Daredevil og elsket det. Og så får han sin egen serie, så tynn suppe. Tynn suppe. Du ser igjennom han, og du skjønner alt, og så er det ingen switches, ingen emner i Shyamalan på slutten her, og så bare sitter du igjen med. Er dette alt? Begynte å se andre sesongen, falt av. Jeg synes det var kjedelig. Men nå har jo Disney kjøpt opp hele Sulamitten. Og nå er noen som er kritisk, og jeg skjønner det, men samtidig, veldig mange av de filmene og seriene er ikke blod og gør at det er så realistisk. Det er ikke det som gjør det. Altså, Infinity War er helt amazing. Endgame, alt det der, hele. Altså, det er så mange av de filmene som er fantastiske, og det er ikke mye blod og gør og sånn. Det er litt, men ikke rått, ikke brutalt, det er ikke voldelig. Jeg liker det jo, herregud. Hvis ikke da har sett The Boys, to sesonger ligger ute på Amazon Prime, så er jo det gøyeste som går på TV. Det er jo det og Rick and Morty som er det gøyeste som går på TV av alt i hele verden. Så er det de, altså. Og i motsetning til Game of Thrones, som er ferdig og klarte å skusle det bort, så har jo The Boys til nå til gode å lage en eneste dårlig episode. Den er jo helt insane. Den er så gøy. Den er gøy. Og Jesus Christ, den er gøy. Men Rick and Morty også er, altså, den nye episoden i dag, måten jeg skrevet, bare måten alle episodene bare begynner med noe lite, eller begynner med noe stort, og så bare, blir det bare større og større. Altså, det er så crazy, det er så nydelig. Jeg elsker det. Jeg elsker også å gjøre stand-up, og nå har vi fått oss bil. Satan, altså. Jeg er glad i planeten og alt det der. Du vet at det ikke kommer noe bra når noen begynner med det. Altså, jeg er glad. Hvis noen sier sånn, jeg er glad i noe
men da, det er den nye, jeg ikke rasist, men hvis du begynner med, åh, vet du, jeg glad i det afrikanske kontinent, men da, da vet du at det er noe show-kanslerende som kommer ut av kjeften. Men altså, jeg seriøst, jeg glad i planeten og prøver, kildesorterer alt det der. Nå, jeg har ingen tro på at det funker. Jeg har troen på at all kildesorteringen min, når det kommer til bossanlegget, rett inn i ovnen. Ingen tvil i min kjede. De har et kjempe sånn bossanlegg her borte, som brenner alt og gjør det om til fjernvarme. Via fjernvarme, det er alltid varmt. De brenner alt på seg. Det er det ingen tvil om. Det er ingen tvil om. Kanskje 0,7% av alt som kommer inn der blir resirkulert, men resten rett i ovnen. Men jeg tenker, bare som øvelse, så er det greit å resirkulere. Kanskje de en gang får dreisen på det, men sånn som det er nå, så er det elendig å resirkulere plast, og det er elendig å lage regler for det. Og du vet, alle de her tingene står sånn resirkuleringssymbol på, de fleste av de går det kan å resirkulere. Så det er helt sinnssykt. At staten får lov til å holde på sånn er helt sinnssykt. Og jeg har snakket om det før, jeg er litt irritert på at jeg elsker Atlantosen, jeg elsker alt utenom at han reklamerer for at du skal vaske italiensk salatboksen. Og har du prøvd å vaske italiensk salatboksen eller en tilsvarende salat slash fjosa pålegg fra ja, fra Delikat eller Martas eller hva det nå er? Jeg savner smeks, for å være helt ærlig. Jeg likte italienske salaten til smeks. Det var et eller annet veldig billig og deilig. Det var som en litt sånn, ja, en som du blir tiltrukket av, som er sånn, åh, du er veldig tom. Det er veldig tomt. Du er et skall, men åh, ha litt lyst. Sånn var den. Men det er jo sluttet, men likevel, alle sånne pålegg som har mye fett i seg, skal du stå og skrubbe den plassen, så vet du at denne skal bare rett i ovnen. De kommer bare til å brenne, de kommer til å tenne på den med en gang de ser den. De kommer til å fyre opp røyk med den, så kaster den i bosset selv. Den bossbrann. Ingen kommer til å resirkulere dette her, Atlantosen. Skal vi stå og vaske boss? Er det det du prøver å si? Vask søppel! Vær en god nordmann, vask søppel. Det gidder jeg ikke. Jeg har gjort det mange ganger, men da la den ligge i vasken. Og så bruker jeg det varme vannet fra de andre til å etter hvert løse opp den fetten. Det kan jeg strekke meg til. Men da får jeg kjeft av damen min, for jeg synes det er ekkelt med boss i vasken. Og så må jeg si, ja, men Atle Antonsen. Og hun bare, drit i Atle Antonsen. Drit i hele han. Hva har han gjort? Og så må jeg begynne å ramse opp, og så er hun enig. Og så kommer vi frem til norske byggeklosser. Og selv om vi ikke har sett han, så er vi ganske sikre på at vi ikke har kommet til å like han. Men nok om det. Sleng de i oppvaskmaskinen sammen med alt det andre. Er det det du gjør, hønke på rønken? Er du sinnssyk? Har du boss i oppvaskmaskinen? Er det mange som gjør det? Er det en ting? Jeg tror jeg hadde fått kjeft da, men jeg er ikke fremmed. Jeg kan gjøre det. Jeg har vurdert det mange ganger, men jeg er litt redd for å få kjeft. Jeg orker ikke. Jeg orker ikke stå på barrikadene for å ha boss i oppvaskmaskinen. Men jeg kan gjerne være med på at det er en ting. Det kan være med på. Plasten kan resirkuleres med fettet på så lenge bitene er borte. Er du sikker på dette, Lena? Jeg tror ikke de... Jeg så på denne folkeopplysningen, jeg har sett på Penn & Teller, og Penn & Teller, det blir for teit. De skal vri alt om til alt. Og se når vi sier dette, da, så spør de folk på gaten om de kan være med og skrive under mot dihydrogenoksid eller et eller annet som er H2O. De sier bare det kjemiske navnet for vann, og da høres det kjempeskummelt ut. Og så sier de at det fører til død og bla bla bla, og det er jo sant. Det er noe av det som dreper oss mest, det er jo vann. Men det er bullshit selvfølgelig. Hvis noen sier, du går ut ifra at de har gode intensjoner, det sier vel bare mer om at hvis noen spør deg på gaten om å skrive under på noe, kanskje du kan be han fortelle litt om det før du skriver under. Men så er det sånn, de fleste som stopper det er jo fra Amnesty og UNICEF og sånn. Og jeg er ikke så langt nede i kardinhullet at jeg tror at det er forferdelig organisasjon. Jeg går jo forbi. Jeg hater det. Altså ikke organisasjoner, men de som står på gaten og stopper det, fy faen. Og jeg driter opp under alt fra selolje til at du skal frigjøre et eller annet gissel. Jeg gidder ikke nå. Når jeg går på gaten med hodeklokka på og vinker avveiende med arm, så ikke si noe til meg.
Åh, nei, sånne ting irriterer meg. Det er bare, du får, det er ikke sånn du greier å lokke deg til meg. At du stopper meg på gaten og sier, hei, kan jeg få lov til å snakke om hoder som ruller i Marokko? Det er sånn, nei, ikke nå. Klokken 9. Jeg vil på jobb. Jeg skulle ta kaffe nå og kose meg. Høre på din podd. Og så kommer du og ødelegger dagen min med virkeligheter fra helt jævlige situasjoner rundt om i verden. Det er ikke det jeg vil ha påtvunget rett i trynet på togermenningen på en helt vanlig tirsdag. Og så irriterer det meg at jeg vet, for jeg kjenner folk som har jobbet og hatt de jobbene. Jeg synes jo synd på dem, men jeg vet jo at de tjener penger, og måten de tjener penger på det er å høsle inn flere og flere folk. Det irriterer meg at mye av honoraret deres er ting, penger som burde gått til folk som har blitt kidnappet, eller torturert, eller fengslet fordi at de har med seg linjal på skolen. Jeg vet ikke, det er mye rare regler rundt omkring. Og det er selvfølgelig masse vi kan protestere mot. For eksempel Qatar, som NFF var sånn, vet du hva? Det beste er samtale. Ja, men vi kommer jo ikke til VM, så det blir jo ingen samtale. Dere kan gjerne reise ned der, men ingen som bryr seg om hva dere sier. Når dere står der med tilskuerbillett i hånden. Det er nepe. Det eneste vi kunne gjort var jo boykotte det der greiene før kvalifiseringen. Nå har vi begynt kvalifiseringen, og vi stinker. Vi har gjort det kjempedårlig. Vi har ikke gjort det bra i det hele tatt. Vi har vunnet mot lag vi må vinne mot, og så har vi tapt mot Tyrkia hjemme. Og hjemmebanen var i Spania på grunn av pandemi. Så det er alltid fucked. Vi skulle jo sagt fra før. Vi skulle jo sagt fra at, vet du, det blir liksom vanskelig å boykotte USA. Det er nær alliert, men de er ganske grusomme. Men Qatar, det er så svart på hvitt helt jævlig. Så det er ikke vanskelig engang. Det er bare å boykotte. Ja, det er tusenvis som har dødd med å lage de dumme stadionene deres. Fordi at dere driter opp i andre mennesker. Så vi kan ikke være i landet deres på vinteren for å spille fotball. Et fotballben som vanligvis går om sommeren. Dere fucker opp julen. Da skal vi nordmenn se på håndball. Vi skal se på håndball, vi. Og selvfølgelig, det er en svak erstatning for fotball. Men der vinner vi i hvert fall. Og det trekker veldig opp. Og så kommer dere med fuckings fotball-VM midt på vinteren. Fordi at FIFA er korrupt. Og Qatar er... Altså, sharia. Hvis du har sharia-lov. Det er sånn tull som rasister skremmer med. Det at det skal bli sharia-lover. Og det er sånn, hva er det for noe? Og det er bare sånn, ok, det må ingen ha. Men så er det noen som har det. Åh, jeg så en film om et eller annet land i Afrika, der de mistet en by til, det var vel IS. Og der de innførte sharia. Og da er ikke det lov til å være utro. Og da er ikke det lov å se på fotball. Og da er ikke det lov med... Men mye rart, så da, det kan ikke vi godta i det hele tatt. Og det er slavearbeiderne, de tar bare fra de passer, så får de luselønn, og de vasser rundt i penger. Noen av de statene er så rike at det er gratis å ringe, det har alltid vært gratis å ringe. Og greit nok, det er ikke sånn kjempestort nå, men når jeg var liten så var det dyrt å ringe. Ringte du til Tromsø når jeg var liten, så kostet det, det var enten det eller ferie. Det måtte velge. Har du lyst på pålegg på skiven, eller skal du ringe til mormor? Det var det de gikk i når jeg var liten. Og etter klokken 5 måtte du ringe, for det før klokken 5 så kostet det millioner å ringe. Det var ingen som visste hvor mye det ringte, for de sa det aldri til oss barn, for vi kunne ikke få så høye tall. Da blir det i hvert fall rent. Ja da, du er på denne fortsatt øya. Men du har sikkert skrevet det for en stund siden. Lærte du nylig av et Facebook-innlegg? Ok, så du kan, fettet kan være der, du skal bare få vekk bitene. Ja, men det kan jeg klare, jeg kan skylle deg og så hive deg. Men da må jeg ha mye skitten boss i den resirkuleringen. Det er mye der. Poenget mitt er at jeg tror ikke på at de resirkulerer det. For det var så lite av den plassen de resirkulerte. Hvorfor har de ikke et bedre system? Hvorfor har de ikke et system der det faktisk står et resirkuleringsmerke på de plasttypene som man kan resirkulere? Og at det er ganske tydelig merket, sånn at du kan unngå merker som ikke har det. Så driter vi på å kjøpe de merkene, og så må de gå over til beholdere som går an å resirkulere. Så får vi et system som funker. Men det virker som hele den resirkuleringen av plast er ganske drit. Og det eneste du kan lage er elendige materialer, så du ikke kan resirkulere igjen. Altså, bare det at du kan resirkulere plast er jo magi. Så ja, aller helst så burde de vært i sånne bokser som de gikk an å pante. Det hadde vært det beste, så vi kunne brukt det om og om igjen. Vi er jo for dumme. Vi forsøpler planeten vår, og det eskalerer. Selv om vi vet hvor ille det er, så eskalerer det. Og masse plagg som jeg går rundt med. Alt som flis og sånn, sånn i mikroplass, så ødelegger du organismer. Og det er ingen som kan fortelle hvor lenge eller hva.
Men så, samtidig så overdriver jo alltid forskere litt. De gjør det. De overdriver litt. Og så, når de sier at vi dreper planeten, så er det litt sånn, nei, vi gjør det bare verre for oss å bo her. Så, hvis det hadde bare forholdt dere litt mer til normal prat og tale, så tror jeg, flere hadde vært med på laget. Det mangler litt folk på det laget, altså. Jeg synes det litt for mange som er på det laget at de ikke tror på klimakrisen. Og, og vaksine. Snakket, i dag snakket jeg med en venn av meg, som var litt sånn mot vaksiner. Ikke dere redd? Ikke dere redd? Ikke om jeg vil ta den, jeg. Det er sånn, nei. Jeg er ikke redd. Det er jeg ikke. Jeg synes selvfølgelig det har vært jævlig bittert å dø av altså av sideeffektene til en vaksine. Det hadde selvfølgelig vært kjipt å få bare alvorlige bieffekter, sideeffekter, bivirkninger, alt det der greiene der. Det er mye, det er leveler av drit som kan skje selvfølgelig, men de levelene er veldig sjeldne, og veldig sære tilfeller at noe alvorlig skjer. Så det er mye større sjanse for at du utvikler et eller annet drit med å få på korona. Så det er bare der, så er det bra. Og så beskytter du alle rundt deg. Du beskytter samfunnet. Selvfølgelig må du ta vaksine. Jeg har fått tilbud om vaksine, og jeg kjørte meg opp med en gang. Kjør meg opp. Og jeg er selvfølgelig sånn, jeg vil ha Pfizer. Det er Pfizer som er min favoritt blant alle vaksiner. Det sier jo seg selv. Er det noen som har en annen favoritt enn Pfizer? Det er jo det du har lyst på. Og jeg driter opp om det er stum P. Det er sånn, ja da, det får jeg irritere meg over på fritiden. Men akkurat nå så må vi godta at det er en stum P i Pfizer. Det må vi godta. Det må vi godta, selv om vi selvfølgelig synes det er helt motbydelig. Det er en ins, som er insult. Det burde den knappen vært. Insult-knappen. Kunne trykke på den hele tiden og bli fornærmet av noe. Og det er sånne ting jeg blir fornærmet av. En stum P, det er en fornærmelse mot hele munnen. For å si det rett ut. Ins er en fornærmelse for hele tastaturet. Det er sånn at vi må bli vaksinert og sånn, og det er kjip og, ja. Men, hva er det med det som er så full av hybris at du tror at du er flinkere på ting enn de som kan tingene? Det er så veldig rart. For en ting, hvis du er en doktor, eller en virolog, eller epidemiolog, eller et eller annet, du studerer disse tingene, og så går du ut og så sier du, vet du, jeg er helt uenig med dette. Og så har du en tyngde bak det. Men når det eneste du klarer er å sende oss linker fra en sånn fyr, som er litt sånn, jeg vet da faen hvor det ordet jeg klarte ikke å si. Men respektert, kan jeg si. Jeg kan si respektert i stedet for å si det jeg prøvde å si. Jeg vet ikke hvor respektert han er. Hver gang jeg får en sånn link, så må jeg begynne å google han fyren. Så må jeg finne ut om han eller hen eller hun er noe. Og så må jeg begynne å lese masse før jeg må se den jævla videoen på 42 minutter. Det er bare sånn, det tar for mye tid. Du bruker for mye tid på å bli dummere og dummere. Det er en veldig rar hobby å ha. Jeg liker å spille Mario, jeg liker å spille COD, jeg liker å se på Marvel, eller jeg har lyst til å se A Taxi Driver, tror jeg den heter. Jeg snakker ikke om Robert De Niro-filmen fra 1970-tallet. Den heter Taxi Driver. Jeg vet det. Sett den. Ja, ja. Selvfølgelig har jeg sett den. Jeg er en filmnerd. Jeg snakker om A Taxi Driver, som har samme hovedrolle som han som spilte hovedrollen i Parasite. Sånne filmer, jeg elsker Marvel, men Parasite, det er jo bedre. Det er jo bedre. Den er jo bare en vokser på det. Den er jo som en Rick and Morty-episode, der det bare sånn det åpner seg døra, og det bare handlingen tar avstikker, og du blir helt sånn, wow! Så gøy. Har du Moderna på første plass? Er det noen som har Moderna på? Ja, men Moderna har vel ikke så dårlig rykte. Altså, det er jo AstraZeneca du ikke vil ha. Og så er det Janssen, hva faen. Men Pfizer var den første jeg leste om, og det ekte par som står bak Pfizer, det er et eller annet med. De er migranter, og de er doktorer og professorer. De bare virker så jævla... Ja, når du er så jævla drøy som person, da. Du får det liksom ikke villere enn det. For jeg har begynt å høre på en podcast om Bill Gates. Og det er liksom... Han kommer fra liksom skamrikdom. De er rik. Det er liksom... Det er folk som er leder for styret i banker og sånt. Altså det er sånn... Det er fucking money. Han går liksom privatskoler, og på 60-tallet så går han på en skole med en computer.
Det er liksom, ingen hadde computer, og da heter det computer, for det var ingen som hadde det. Og det var ingen skoler som hadde det. Så liksom i USA så er det liksom en av kanskje fire ungdomsskoler som har en computer, og han går på en av de. Eller videregående, hva faen det var. Så det er liksom, det er så lite imponerende at han har klart å bli rik da. Det er sånn, ja det er imponerende. Men du har jo det fordi du er en kønt. For han var jo et forferdelig menneske, og han er jo. Altså uavhengig av vaksin og alt det der greiene, så er jo han en horribel kønt av et menneske. Og det er jo noe han sannsynligvis har lyst til å forandre på, siden han nå kanskje gjør på litt mer... hvis det er noen baktanker med det han gjør, så vet ikke helt hva det skal være. Men det kan jo være, det er en business angle på det. For han har jo liksom... Ja, jeg hørte det, og liksom i starten på dataalderen, så kopierte bare folk av andre. Det var ingen som kjøpte programvare, så han kopierte. Det var et lite miljø, og han var en del av det. Og han mente jo selvfølgelig at han skulle få penger for alt. Men det var sinnssyk innovasjon i miljøet, for alle gjorde det bare fordi de digget det. De syntes dette var fett, og så kopierte de alt det andre, og så ble det bare bedre og bedre og bedre. Og de snakker jo om at insentivet til å finne opp ting er at du skal få rettighetene til å selge den tingen, at du får patent på det, for det er et insentiv til å finne opp ting. Og det kan godt være, men jeg tror det største insentivet til å finne opp ting er at du faktisk er bare en nerd som liker å finne opp ting. Du liker å finne løsninger på ting og hjelpe samfunnet. Og hvis det hadde liksom vært holdningen til samfunnet, sånn som når Volvo fant opp sikkerhetsbeltet. Jeg tror det var Volvo som fant opp sikkerhetsbeltet. Og så bare ga de patentet til alle. Det var sånn, vi skal ikke ta patent på dette her, så dette blir bare til alle. Det er bare free domain på hele greiene. Bare kjør på. Alle trenger sikkerhetsbelt i bilen. Ingen trenger å betale ekstra for det. Bare finn på din egen løsning på dette, men her er sånn som vi har løst det. Kjør på med det patentet. Jeg har ikke noe tro på at det der kapitalistiske systemet er sånn, er det liksom det beste og lureste vi holder på med? Jeg tror det er ganske... Jeg tror vi kan finne på noe bedre enn det. Jeg tror ikke insentivet til å være et bra menneske er at du skal tjene penger. Jeg tror ikke noe på at det er insentivet til å skape gode mennesker. Da har han mistanke om at det ikke skaper gode mennesker. Jeg tror det kanskje insentivet til å tjene masse penger, da får du alt du ønsker deg. Da kan du bare gjøre som faen du vil, og du kommer opp i en helt ny type klasse menneske. Jeg tror ikke det er så bra. Jeg tror det insentivet til å finne opp ting ligger mye bedre i at du har lyst til å hjelpe de rundt deg og bli bedre og finne ut av ting. Nysgjerrighet. Og hvis du kunne heller premiert det og heller bare fremsnakket det og heller delt litt mer på ting, så tror jeg det blir et bedre samfunn. Men nå skal ikke vi bli helt kommunister, for det har jeg heller ikke noe tro på. Så det må finnes en eller annen mellomløsning her, men det skal i hvert fall være regulert som faen og frislipp mer av rusmidlene som er ulovlig nå, men det er en annen diskusjon. Kamerat Kjellrup. Ja, men det er litt sånn. Det er litt sånn. Jeg har troen på kapitalisme som noen effekter med det. Jeg tror for eksempel det å få folk til å jobbe drittjobber. Jobber du ikke har lyst til. Det krever penger. Det er ingen som idealistisk går og jobber i kloakken. Det er ikke nok. Det er ikke nok skittende folk i verden som tenner på det der greiene der til at det kan flyte av gårde på egen hånd, på ren idealisme og vilje for å utforske og være nysgjerrig. Tro kloakk, da må du få betalt. Så det er mange ting du må få betalt for, men jeg tror ikke. Nå hører jeg liksom om Bill Gates og at han har lyst til å ha patent på, og han er jo ikke en innovativ fyr. Det eneste han klarte, liksom hans greie i datamiljøet, det er sånn som Steve Jobs sin greie var å få folk til å lage ting som var brukervennlig og sånn, men han lagde jo det ikke, han bare visste hva folk ville ha og hva som kunne selge, og han var god i design og hadde et øye for ting, men han fikk det ikke til å skje. Og det samme med Bill Gates, det var ikke han som fikk operativsystemet, han hadde andre folk med seg, han var bare god til å tjene penger på det. Jeg vet ikke om sånne folk er de som skal bli belønnet mest av alle i hele samfunnet. De som gjør det kjipere for oss andre. Nei. Bill Gates er en kødd. Kødd av en fyr. Og han var det i hele oppveksten min. Simpsons har alltid fremstilt den som en kødd, og de har hatt rett hele veien. De har hatt kjennskap til hvor kødd han er. Og nå later han som han er en sånn julenisse uten skjegg som reiser rundt og skal redde verden. Og han er en kønt. Og folk som er så kønt i sånn, er ikke bra folk.
Og jeg håper jo bare at han skal renvaske ryktet sitt, at det er hele grunnen til at han jobber beinhardt for dette, for, sånn som han holder på nå. Men jeg vet hva faen jeg. Han er litt bondskurk. De er litt bondskurk, de der. Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates, et par andre, noen av de her sjeikene, Putin. Det er bondskurker. Og det hadde vært gøy hvis de begynte å true halve planeten med, sånn sier Bond-filmer. Det hadde vært gøy. Nå hadde jo Trump, det var crazy, men det var litt gøy. Det var litt gøy. Og det var sånn science fiction-nivå av psykopat. At en reality-stjerne som har vært rik siden han var født, skal liksom være han som representerer arbeiderklassen og de lavtlønnete i USA. Det er jo dystopisk. Og det var jo gøy. Vi må innrømme at det var gøy. Det var skremmende. Det var skummelt. Jeg husker når damen min sa at han hadde vunnet valget, da var det sånn, Jesus Christ, helvete, hva er det vi holder på med? Dette er ikke bra. Men så ble vi litt vant med det, og det var gøy. Det var kjempegøy. Og Putin, det er litt gøy. Og jeg ser på ingen måte at det er bra. Alt som skjer i Russland, alt horribelt som skjer, grusomt. Men det er litt gøy med Erdogan og Putin. Det er liksom, det er i hvert fall spennende. Det er i hvert fall spennende. Vi må innrømme det. Det er spennende. Det er spennende. Det er noe der. Det er noe der. Vi har mistet Bin Laden. Nå har vi andre oppe i rollen som skurker. Og de er veldig bondskurkete. Og vi har mange mer som er boblere, som ligger der på listen. Og jeg har veldig lyst til at noen skal de skal bare boble opp og bli det vi alle tror de er. Sinnssyke mennesker som truer menneskeheten med å ødelegge. Og det hadde vært spennende. Det hadde det. Selvfølgelig vil jo ikke at det skal skje. Men jeg vil ikke at det skal skje. Jeg gjør det. For det er litt gøy. Og det er sånn, når du tenker tilbake på livet ditt, har du lyst til at du skal overleve en helt sinnssyk ting? Altså sånn å gjennomleve den kalde krigen, muren, 11. september, alle de sinnssyke tingene som har skjedd, det er jo veldig sånn, det er liksom stort, sant? Vi fikk aldri oppleve månelandingen, JF Kennedy, 2. verdenskrig, men vi har våre ting, sant? Og noen av dere er for ung til Berlinmuren, men dere husker 11. september, og noen er for ung til det. Nå vokser det opp folk som ikke har noe, altså 11. september, for de er så langt tilbake at de ikke husker det. Altså alle barna i gaten min, ingen av de, så vet hva 11. september er enda. De har ikke lært dem. Tenk hvor sykt det er da. At det skal de gå på skolen, og så lærer de om det. Så lærer de om det på samme måte som vi lærte om Vietnamkrigen. Og de er bare sånn, ja, mennesker var gale før i tiden. Da gjorde vi sånne ting. Vi gjør ikke det nå lenger. Og så kommer 4. desember. Når de slapp fri den dinosauren i Yosemite Park. Det hadde vært en kul ting. Men vi er alle vårt, og det kommer til å skje mer ting, og det blir spennende å se hva som skjer. En av de første tingene skal skje, som kanskje ikke er så dramatisk at det er 11. september, liksom. Men det skal være stand-up på Os. Jeg skjønner nå at det ikke er i nærheten 11. september, og jeg sitter her og påstår at det at jeg skal stand-up på Os sammen med Jan Tore, Eirik, Rune og Jon. Du hører det på navnet. At jeg ikke står her og prøver å få dette til å virke som om det er 11. september jeg snakker om. Men vi skal ha stand-up på Os, og for Bjørnefjorden og Os og Oseane og de som bor der, så vil jeg nok tro at dette her er nærmere de som fysisk i hvert fall, enn 11. september. Det må vi alle være enige om. Så det er jo mye lettere å komme seg dit. Og jeg vil jo anbefale folk som bor på Os om at klokken 8 nå på fredag, så går det ned et stand-up show som er jævlig bra. Altså Eirik Del Barco, Jan Tore Kristoffersen, Jon Hegeland, jeg skal være med, Rune Lote, altså alle de er top of the notch, så det er good shit. Herregud, her snakker vi good shit. Så det går ned, det blir en bra ting. Og så er det sommerstand-up i neste uke, og så gir jeg meg egentlig litt for sommeren, da er det ferie, så vi får se hva som skjer med de forskjellige tingene jeg holder på. Men
När jag finner länken på sidan men det är inte vänta för stanna på Os. Jag ska i alla fall lägga det ut. Jag ska co-hosta. Jag ska få ut några grejer snarast. Jag ska lägga ut något på Stand Up Bergen. Så kommer det en skamfest nu på torsdag. Jag ska pröva få med Kalle. Pröva få med Kalle som bodgäst idag. Man kunde kanske ut till Danmark eller Atlant, Legoland, Atlant. Så jag har också lust att veta vad det gick med den fulen och vad som skedde där. Det är en cliffhanger. Vad skedde med den fulen? Jävligt spänt. Så jag hoppas att få han med och visst kan han vara med nästa gång så är det nästan sån att jo du ska vara med lite. Vi måste veta hur det går med den jävla fulen för det nu kommer det snart sommarferie. Vi kan inte vänta till efter sommarferien. Vi vet inte hur det gick med den jävla fulen. Men hurra för bod på Ryck och Ytrebygd då. Det är folk som har sett på Instagram live så Så det är käckt. Då kan det vara att vi fortsätter med det. Även om vi inte ser direkt in i kameran hela tiden. Så kan det vara att jag får glädje av det där. Det är många som följer med på YouTube. Och många som följer med på Facebook. Och nästan ingen som följer med på Twitch. Som jag inte klarar att säga. Men det är hyggligt för det. Det måste vara där också. Jag kan sända det i tre städer. Jag sänder det till Twitch också. Jag har ingen andra val. Står det mellan Twitch och Vimeo så tror jag sällan på Vimeo för Twitch har aldrig tagit av. Men det är många på Facebook och YouTube och jag kosar mig och jag vill ju fortsätta med detta till hösten och det gör jag. Men kommer till att ta sommarferie säkert att det nästa och så ses vi igen på i augusti en gång. Jag syns det är jäkla kosigt. Jag prövar att skvisa in en bordquiz också för det blir ferie och så ska jag farta runt med bilen. Jag ska få lagt någon videor också. Så jag ska få lagt lite mer videor om olika städer, guided turer till olika städer i Bergen och omegn och så ser vi om vi kan om det kan balla lite på sig efter vart. Hvis det är någon som har lust på någon stream eller hållning så är det bara att ta kontakt. Hvis det är någon som har lust på en sommarfest, någon som har lust på en quiz, bara ta kontakt. Hvis du har lyst på noen firmaunderholdning, så er jeg her for dere. Prøv å pitche meg inn. Ellers så har vi Skamfreds og Patreon. Patreon.com/skamfreds kan jeg gå inn på. Så kan jeg støtte meg. Kan jeg få litt ekstra innhold i tillegg. Så er det jækla koselig. Vi snakkes. Det var jævla fint i dag. Kult at dere er aktive. Så snakkes vi senere. Ha det bra. This is life, eller var i hvert fall.